Du kan se Fancy Nancy Clancy hver dag på Disney Junior. Men nå kommer enda et magisk øyeblikk. Nancy synes ikke vennene sine er særlig elegante, så hun gir dem noen gode råd på den nye fancy-skolen sin. Men vil timene hennes hjelpe? Kom igjen! Gå fancy! Ring, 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 ring! Hallo? Husk på god holdning og ikke la banan falle. Ups! Æsj! Oi, gul kort! Jeg tror fancy gange er for vanskelig for dem. Weebree, jeg er redd du har rett. Det er alltid mer fancy å spise med bestikk enn med hender. Bestikk er et fancy ord for gaffel, kniv og skje. Skjære først, og så spise. Oops. Lillefinger opp når du drikker. Ikke få boan i maten. Man skal aldri bruke mat til å lage humor. Nå holder det! Jeg er lei av å være fancy. Kastånden min har fått krampe i lillefingeren. Og det kjennes ut som at jeg har en høne rundt halsen. Men dere, jeg lover at man blir glad av å være fancy. Nei, det er du som blir glad, Nancy. Vi kommer bare i dårlig humør av det. Ja! Fancy schmancy. Å ja, hvis det er sånn dere ser på det, er avslutningsseremonien avlyst. Au revoir! Sjekk dette! Har Nancy laget dem til oss? Det var snilt av henne. Ja. Å prøve å lære seg å bli fancy var ganske snilt, det òg. Dere, jeg vil ikke at Nancy skal være lei seg. Samme her. Vi må gjøre noe snilt for henne også. Skal vi holde fancy avslutningsseremonien? Ja! Men vi er jo ikke fancy. Men kanskje vi likevel kan gjøre læreren vår stolt? Hurra! Kjør på! På fancy-skolen i dag lærte jeg at denne her heter en boa, og at den også kan brukes som en blink! Ja! Det var ikke så ille. Og denne, bereten, har en fin skru. Ta imot! Ja! Jeg har den! Bree, selv om Rhonda og Wanda ikke er fancy, ser de jo glade ut. Jeg har kanskje ikke noe særlig talent for fancy manerer, men til gjengjeld har jeg talent for dette. Smil! Lionel blir glad av å tulle og tøyse. Det er hans måte å være fancy på. Ja! Skjønner nå at alle har sin egen måte å være fancy på. Og så lenge det gir dere glede, synes vi det er med New Week! Takket være vennene sine skjønte Nancy at eleganse kommer innenfra, og at det viktigste er at alle er fornøyde med seg selv. Se med videre for enda et magisk øyeblikk, og du kan se Fancy Nancy Clancy på Disney Junior.